that Dixie melody. When you croon, croon a tune from the heart of Dixie. Hang that cradle, Mammy Mar, right on that Mason-Dixon line, and swing it from Virginia to Tennessee with all the soul that's in you. Weep no more, my lady. Mammy, sing it again for me. And old Black Joe, just as old, you have me on your knee. A million baby kisses I'll deliver if you will only sing the Swanee River. Rock-a-bye, you'll rock-a-bye, baby, with a Dixie melody. Rock-a-bye, hush-a-bye, with a Dixie melody. When you croon, croon a tune from the heart of Dixie. Hang that cradle, Mammy Mine, right on that Mason-Dixon line, and swing it from Virginia to Tennessee with all of the soul that's in you. Mammy, Mammy, listen what they're playing. They're playing Weep No More, My Lady. Sing it for me and old Black Joe. Just as low, you had me on your knee. A million baby kisses I'll deliver if you will only sing the Swanee River. Rock-a-bye, you'll rock-a-bye, baby, with a Dixie melody. Vær så god, sitt. Ingen tvil vel, skulle jeg tro, bror Møvritz Hansen. Og vi heller ingen tvil om hvem han lånte stemmen av denne gangen, Al Jolson. Han var jo ganske stor. Hvis han hadde levet i dag, ja, så ville han blitt 100. År om 2 år. Sier du det, ja? Ja. Ja, ja, jeg kunne tenke meg, han var jo den, var ikke han den første lydfilmsanger? Jo, det var en film som heter The Jazz Singer. Jaha. Kom i 1927. Ja. Det husker du godt. Det husker jeg veldig. Ja, det gjør faktisk, ja, det. Jeg gjør faktisk, ja, det. Husker du at jeg var og så Al Jolson, at jeg hørte lyd for første gang? Det var rart. Det husker ikke du? Nei, jeg var ikke akkurat liksom med akkurat det. Nei, det er det. Ja, siden kom du med. Ja, ja. Hvordan kom du egentlig med? Ja, det begynte på en nattiné, nyttårsnattiné. Det var 2 stykker forresten, det var både på Klingenberg og Eldorado. Det var Jens Bukk Jensen. Ja. Og det var, ja, med hvite handsker da, trekke opp grammofon. Jaha. Og en trakthøytaler. Ja, men du hadde vel gjort dette før det igjen, sånn at du hadde øvet inn dette med å følge melodier så absolutt som du gjør? Jeg hadde jo en ubendig lyst til å opptre og synge. Jeg likte å danse. Ja. Men ikke kunne jeg synge, og ikke kunne jeg spille. Og så ble det mime i stedet. Ja, ja. Har du aldri sunget? Jo, etter hvert så man var med i teater, så måtte man jo være med i ensemble. Jaha. Men av en eller annen grunn fikk jeg aldri noen solist-sang-roller. Nei. Du, når du står sånn og synger, er det like anstrengende som å synge? Det er mer anstrengende. Er det faktisk? Ja, fordi at jeg må jo få dere som sitter her til å tro at jeg synger. Ja. Og hvis ikke jeg da tror det inni meg, så vil jo ikke publikum tro det. Nei. Så jeg bruker veldig mye kraft. Ja. Ja, det er artig å se igjen. Jeg synes det er artig. Hva driver du med nå da? Du har ikke vært å se på en stund på scenen i hvert fall. Jeg fortsetter med det samme jeg alltid har gjort, med bakom scenen, teknikk. Så jeg driver med audiovisuelt
høytalanlegg og videoproduksjon og simultantolkanlegg, for eksempel. Jaha. Så reiser rundt i hele Skandinavia med, og er med på konferanser og slike ting. Ja. Men dette her med å opptre, det sitter og kribler litt grann, så da jeg kalte på deg, så sa, vil du komme? Så var det ikke nei, altså, egentlig. Nei, det var ikke det, fordi jeg var med på åpningsforestillingen i norsk fjernsyn. 1960. Ja, da ja, var det. Du programleder. Akkurat. Ja. Og da var jeg nervøs da. Ja, det var det. Ja, jeg husker det. Hele teppet sto og skalv, ja. Og jeg sto bak. Ja, ja, det var fryktelig. Ja, da representerte jeg da... Det var en kavalkade over underholdning, ja. Og jeg representerte da filmen, lydfilmen. Lyd, akkurat. Du gjør jo hva som helst når det gjelder dette her med å opptre. Du spiller piano, vi har kjørt frem et piano til det der. Så hvis du nå går opp dit, så skal du få en applaus med på veien, og så får vi se hva du makter der. Jeg håpet at du skulle spørre. Ja. Som ger rote lite i väska mi och det är lite skevt. Ja, jag tänkte det, nu står hon här och byr mig upp så nu är det gjort. Nu är det tango för två. Det är ingen som kan tango som han gynnar på mor. Det bruser hett i mitt blod. Hvis jeg bare ikke hadde slike høg hæla sko. Ta ett trinn fort og ett trinn dit og ett trinn bort og ett trinn hit. Og så kjem det jeg ikke kan. Tra-ram-ta-tam-tra-tam-ta-tei-tra-tam-ta-kam-tra. Og jeg snubler bare lite grann. Det var visst noen som lo. Ja vel, det var da klara, det var det jeg forstod. Nå kan du stå der og glo. Det var meg Heng Gunnar tok med seg tango for to. Å, du store min tid, nå kjem det som jeg tenkte. Han vil ha seg en klem. Og så visken i øret mitt, og spør om han ikke kan få følge meg hem. Jeg får snu meg rundt og gjøre som jeg ikke hørte noen ting, og det litt skjer fort. Og så synger jeg litt og svinger meg og ser ut som om ikke noe er gjort. Nå er det tango for to. Det er ingen
Det var mig, han Gunnar Bau och Trellen.